Nå har vi en innholdsliste med side 12, men vi har ikke sidenummerering. For å få på det, så går vi på Sett inn, og i Sett inn, sidetall. Og her kan vi velge om det skal være nederst, og justering til høyre, og det er ofte det lureste i de fleste oppgaver. Vi setter inn den, og nå ser vi her det kommet sidetall. Det som er viktig å være klar over er at dette sidetallet her, det eksisterer på det som heter bottenteksten. Bottenteksten, den får vi fram ved å dobbeltklikke på det området med den i. Og denne kan formateres nett sånn som vi vil. Går vi på hjem her, kan vi farge den rød om vi vil, eller vi kan legge til her nede tekst foran på den måten her. Det å bruke denne type her, for eksempel side 2 av side 16 og sånn, er ofte ikke nødvendig. Så det enkleste er gjerne å rett og slett bare ha det svart og ligge der, men du kan gjøre ganske mye i bottenteksten. Det som er kanskje mer interessant er å gå inn i toppteksten og skrive semesteroppgave. Lage dette litt lite og kanskje litt diskret ved å ta en gråfarge. Sånn. Når vi nå lukker det, så er dette på alle sidene. Og det er kanskje vesentlig lurere enn å skrive side 3 av 14 og gjøre mye styr rundt det.